jeg lurer på, jeg skal ta lukken den døra. Jeg kan lukke til min litt annet, jeg synes ikke. Vil du ta vakttelefonen? Nei, jeg kan ta... Og så skal du huske å bare gå på... Det svarte jeg. Det stemmer. Yes. Ha. Ha det bra, gutt. Fikk du fly? Ja, jeg fløy nok så mye, faktisk. Så kult. Du fløy mest. Si det var... Hvordan fløy jeg? Ja, jeg synes du fløy veldig bra. Ja, da har vi det på tape. Ja, jeg synes det var veldig bra koordinert. Det var dokumentert her. Ja. Ja, det er noen jeg er litt engstelige for, så jeg må passe litt nøye på, men det måtte jeg ikke med deg. Ja, bra. Det var... Ja, tusen ja. Takk! Jo, vær så god! Husk på bare svarte! Det skal jeg gjøre.